det. Melodi D. Den er skrevet av to av musikerne til A-ha. Øyvind Madsen har skrevet melodien og teksten med god hjelp av Leif Johansen. Leif er norsk-amerikaner og har således jobbet med noen av de aller største musikerne over there. Sangen heter Still an Angel og synges av Remi. Remi er ikke ukjent med å stå på en scene. Han var popstjerne på 80-tallet. Han smeltet pikehjerter den gang og klarer det helt sikkert igjen i 2001. Melodi D heter Still an Angel. On my street.